Da er det Torunn Brånaa som skal innlede. Torunn er jo da fagansvarlig for grønn finans i Kommunalbanken. Velkommen. Og Kommunalbanken, Torunn, det er jo landets største utlåner til kommunene. Og det gjøres jo veldig store investeringer i kommunene hvert år, landet over, og også i Agder. Og det kan du mye om, de investeringene der. Og du kan dessuten mye om dette med hva en strammere klimapolitikk og også ny teknologi kan komme til å bety for kommunenes investeringer og verdien av de etter hvert. Så den kunnskapen skal du dele med oss nå, så vær så god. Tusen takk, Anne. Takk for fin introduksjon, og takk for gode innledninger så langt. Nå har jo for det meste vært prat om den fysiske klimarisikoen fra de foregående innlederne i hvert fall. Men jeg tenkte at jeg skulle ta tak i det her med, som Lars-Henrik Hau innledet om, da, med klimapolitikk, en skjerpet klimapolitikk, og hva det vil ha å si for da særlig verdien på kommunene sine investeringer. Og så prater jeg her hovedsakelig om kommunene sine investeringer, fordi at det, og det er oss i Kommunalbanken er mest opptatt om, men jeg vil tro at mye av det her vil gjelde for andre type langsiktige investeringer i bygg, anlegg og infrastruktur. Skal vi se. Du nevnte jo så vidt, Anne, at Kommunalbanken er den viktigste utlåneren til norske kommuner. Og det er rett og slett det vi driver med. Vi er en statlig bank som er eid til Kommunal- og moderniseringsdepartementet, og som da har som eneste formål å finansiere kommuner og fylkeskommuner og en del selskaper, sånn fergeselskaper, veiselskaper osv., som er eid eller garantert for to kommuner og fylkeskommuner. Og kommunal sektor i Norge er jo en stor og viktig sektor, som Anna var inne på, som investerer for ganske store beløp årlig. Så det gjør jo at Kommunalbanken er en av de største bankene i Norge, faktisk. Og så kan jeg jo bare nevne at vi har et eget låneprogram for grønne investeringer i kommunene, grønne lån, der vi da gir en lågere rente til de prosjekter som har en tydelig klima- eller miljøambisjon. Så der har vi finansiert mange spennende prosjekter over hele landet, er vi i Agder, slik som nye Tvedestrand videregående skole blant annet. Så jeg kommer ikke til å si noe mer om det nå, men ta gjerne kontakt hvis dere vil høre mer om det senere. Men nå skal vi da prate om kant klimarisiko, og da særlig den overgangsrisikoen som Lars-Henrik definerte det som, påvirker kommunene sine investeringer. Da jeg kalte denne sliden her fra Paris til Porsgrunn, for jeg klarte ikke å komme på noen kommune på P i Agder i forbifarten. Men poenget her er at klimapolitikken, den som Parisavtalen har sett rammen for, og som også kommer til å se at blir skjerpet i årene som kommer, den setter rammer for kommunene sine investeringer. Og et eksempel på det, som da tilfeldigvis er fra Porsgrunn, da, er fergesektoren. For så vidt fergesektoren overalt, men også har et konkret case her fra Porsgrunn. Det er da en 55 år gammel dieselferge skulle byttes ut nå i år. Og da valgte Brevik fergeselskap, som er da et av Porsgrunn kommune og Vestfold og Telemark fylkeskommune, å investere i en elektrisk ferge. Den er jo for så vidt finansiert med grønne lån hos oss. Og det som er på en måte viktig å ha med seg da, er at hvis den nye ferga som de kjøpe inn i år, EU skal være med oss i 55 år, da er oss i 2075. Og i 2075 så skal jo utslippene våre i Norge være helst nede i netto null. Det så oss jo på slidene til Lars-Henrik. Og det vil si at det er jo faktisk da en risiko å sitte med en ferge i for eksempel 2050 som går på diesel. Så det er det jeg har lyst til å formidle til dere i dag, at det å kjøpe inn en elektrisk ferge som kutter dieselforbruket kraftig, det er jo ikke bare liksom en bra investering for at kommunen eller fylkeskommunen skal nå sine klimamål, men det er en god investering fra et risikoperspektiv, fordi at den slipper å
risikerer å sitte der med skjegget i postkassa og en nesten flunk ny dieselferge om 10 år, hvis det da for eksempel ikke er lov å drifte nærskiftfarten med fossile brensler. Og det her er jo den type problemstillinger ser oss for mange typer investeringer, og derfor så har oss lyst til å foreslå at den begynner å tenke litt stresstesting er jo på klimafeltet til kommunene sine investeringer. Og stresstesting, det vil jo si at den legger inn litt sånn de ekstreme ytterpunktene i en analyse, litt slik som banken gjør når du ber om boliglån, og banken sier at la oss se hvordan privatøkonomien din ser ut med en 5 prosentpoengs økning i renta. Så litt den samme tenkingen ønsker oss at det skal bli tatt inn i de investerings, altså de vurderingene som blir gjort rundt store og langsiktige investeringer i kommunene. Og da handler det både om å ta innover seg de skal si, ekstreme tilfellene, eller ekstreme ytterpunktene på klimaendringer. Altså at den globale temperaturen, hvis en ser på det her worst case scenario, RCP 8,5, som har vært nevnt tidligere i dag, så ligger det jo an til en 3-4 grader kanskje, oppvarming mot slutten av århundret, som vil jo være dramatisk annerledes for de fysiske omgivelsene våre enn det klimaet vi har i dag. Så da er det jo viktig at de investeringene som bygges i dag, for eksempel bygg, skolebygg, omsorgsbygg og så videre, og som skal være med oss i kanskje 40, 50, 100 år, at de da er bygd på et tomt som tåler de klimaendringene, med materialer som tåler de klimaendringene, og så videre. Og det med å planlegge for et sånt worst case scenario, det er jo noe som allerede var nevnt, at det ligger inne i de statlige planretningslinjene og i DSB sine anbefalinger for planarbeidet, men det ligger ikke tilsvarende føringer for enkeltinvesteringer. Men vi mener at det kan være fornuftig fra et risikoperspektiv, og også tenke i de samme banene for enkeltprosjekter. Når det gjelder utslipp og klimapolitikk, så er jo utviklingen den at utslippene skal kraftig ned. Det hørte oss jo fra Lars-Henrik og så noen slider tidligere som viser at utslippene må reduseres dramatisk, halveres til 2030 og videre ned mot null i 2050. Og da er det også viktig å ha med seg at det er også den sommerperioden som de bygger som bygges i dag skal være med oss. Så fra et risikoperspektiv så mener vi at en EU må ta inn over seg at det vi bygger i dag må tåle å være med på den omstillingen til et nullutslippssamfunn. Hvis ikke så vil det innebære en risiko for at en må bygge om, gjøre om og ta store ekstra kostnader senere. Så er det jo slik at det er ingen til oss som vet akkurat hva verden ser ut i 2050 for eksempel, og det er ingen som vet akkurat hvordan klimapolitikken blir sjående ut, men den vil nok ramme sektorene litt ulikt. Og det begynner å sette kort og få en del pekepinnen på fra myndighetene. Klimakur kom jo for en stund siden, og et veikart til hvordan utslippet kan kuttes i ikke-kvotepliktig sektor. Miljødirektoratet lagde også en rapport som heter Kunnskapsgrunnlag for lavutslippssamfunnet for noen år siden, der denne figuren her er hentet fra, som jeg synes gir et fint bilde på hvordan de ulike utslippssektorene kan bli berørt da, hvis vi skal komme ned til altså dit vi skal i 2050. Og da er det to forskjellige scenarier for 2050 her. Det er et med 80% cirka reduksjon i midten, og så er det 90% reduksjon cirka lengst til høyre. Og her ser vi jo da at noen av de utslippskildene, utslippssektorene som kommunene enten har utslipp i selv, eller har virkemidler for, slik som transport, energiforsyning, bygg, avfall, de skal ganske kraftig ned. Og derfor så mener vi at de investeringene som blir gjort i dag, de bør jo da være et bidrag til at den kommer dit den skal.
Hvis ikke så innebærer det en risiko. Så for å ta et eksempel, så har jeg sett på investeringstallene for avfallsinvesteringer i kommunene. Dette er for hele landet aggregert, det er ikke bare for Agder. Og der ser vi at investeringene i avfall, i det som kalles på KOSTRA-språket for innsamling, gjenvinning og sluttbehandling av husholdningsavfall, det har gått opp de siste årene. Mens vi så ser på den her turkisblå linja som viser materialgjenvinningsgraden, så ser vi at den har faktisk gått litt grann ned. Og det har jo vært en trend over flere år, for så vidt, enn den grafen her viser også. Nå er det litt tidlig å si da, kan de her store investeringene i 2018 og 2019 vil slå ut på materialgjenvinningsgraden. Men jeg er nok litt tvilende til om det er nok til å nå de målene som er satt i EU, som er da den her rosa prikken, som man ser er ganske, ganske høye. Og derfor så mener jeg også at det her må jo se oss ikke bare liksom som et tegn på at oss ikke når de målene som blir satt, men at det er risikable investeringer, fordi at den kan bli nødt til å gjøre dem på nytt, kan bli nødt til å gjøre tilleggsinvesteringer i utsortering for eksempel senere, for å nå de målene som er satt, som vil gjøre at de investeringene som alt er gjort da blir mindre lønnsomme eller ikke får den levetiden som en hadde tenkt. Da. Så er det jo forskjellige typer problemstillinger som sagt, som gjelder for forskjellige typer investeringer, og jeg har ikke noen fasit her nå. Det er noe til det jeg håper at dere som sitter i kommunene vil begynne å tenke på selv. Men noen eksempler på problemstillinger for forskjellige typer investeringer er jo det som jeg har satt opp her. Altså for bygg og anlegg har de de beste mulige løsningene både for energibruken og for effekten, som jeg tror blir viktig fremover. For nye utbyggingsområder er de tilrettelagt med mest mulig effektiv infrastruktur, best mulige løsninger med tanke på transport. Og det gjelder jo da både de kravene som kan komme fra myndighetene, men også de forventningene som oss som innbyggere etter kort har til at oss kan leve miljøvennlige liv og for eksempel ikke kjøre bil overalt. Da. For anlegg for håndtering og behandling til avfall og avløpsvann, det så oss jo litt på førre sliden, er de anleggene bygd for å utnytte ressursene maksimalt sirkulært. Dermed sirkulær økonomi kommer jo som en kule og vil jo treffe kommunesektoren. Og for kjøretøy vurderer oss verdien i annenhåndsmarkedet, altså den dagen oss eventuelt skal videre selge de bilene og kjøpe inn. Hvis vi kjøper inn fossilbiler i dag, og det kommer et forbud mot fossile kjøretøy fra 2025, for eksempel. Og oss i Kommunalbanken jobber jo med det temaet her, fordi at oss har en egen interesse i at kommunene håndterer klimarisiko på best mulig måte, slik at de er gode låntakere hos oss i fremtiden. Og for å bidra til det, så har oss da logget de her nettsidene som Anne reklamerte litt for helt innledningsvis. De ligger da som sagt på klimarisiko.kommunalbanken.no og ser slik her ut per nå. Så der ligger det jo blant annet, som Anne sa, en oversikt over klimagassutslippene og fordeling til dem per kommune, og er jo historikken over litt tid. Og der har jeg også da lagt inn klimamålene. Så for eksempel for Sandefjord da, kommune, så har jeg lagt inn hvis Sandefjord skal kutte sin utslipp tilsvarende de nasjonale målene i 2030 og 2050, hvordan ser det ut sammenlignet med dagens nivå. Jeg så det kom et spørsmål her om hvor store utslipp oss har per innbygger i dag, og det vil du også da kunne finne ut av på de siden her, per kommune, riktig nok. Men så jobber vi med en ny versjon til den nettsiden her, som blir veldig fin, og som vi håper å slippe nå i løpet av noen måneder. Der oss blant annet skal få oppdatert den med ny kommunestruktur, fordi den gamle siden har fortsatt den gamle kommunestrukturen.
Og så legge oss inn flere datakilder, og skal legge inn en veileder om klimarisikohensyn i investeringer. Så det er jo egentlig det jeg også pratet om i dag. Innspill til kant klimarisiko kan tas inn i strategiske dokumenter og prosesser, altså planarbeid og så videre i kommunen. Og så blir det egne sider for fylkeskommuner. Helt til slutt så tenkte jeg vil bare vise litt det med at oss har en egen interesse til at klimarisiko blir håndtert blant våre kunder. Det handler jo om at oss får stadig flere spørsmål fra Finanstilsynet, fra våre investorer, om kan oss håndtere klimarisiko i vår utlånsportefølje, altså i våre utlån. Og for at oss skal kunne svare på det, så må oss jo vite kan kommunene håndtere eller er eksponert for klimarisiko. Så derfor så jobber vi oss på bakrommet med å modellere klimarisiko på enkelt kommuner. Så dette er bare en veldig sånn overordnet eksempel på det. Men tanken her er at vi skal få en klimarisikomodell som vi kan legge inn i de vanlige liksom, kreditvurderingene vi gjør til kommunen. Og ta det inn i den dialogen som vi har med kommunen som våre kunder. Så med det så håper jeg å gi dere som jobber med klima i kommunene litt drahjelp i og med at banken da plutselig kommer og prater om klima. Så for å oppsummere, strammere klima- og energipolitikk det påvirker lønnsomhet og levetid på investeringer, og det gjelder også kommunenes investeringer. Og derfor så mener jeg også at dagens investeringsbeslutninger bør stresstestes mot en fremtid med både strengere krav til energieffektivitet og utslipp, høyere energipriser, CO2-priser, forventninger fra innbyggerne om å kunne leve mer klimavennlig liv, og så videre. Og så, sist men ikke minst, altså at klimarisiko er sammensatt. Og selv om vi også prater mest om overgangsrisiko knyttet til investeringer her nå, så er det veldig viktig å se det i sammenheng med den fysiske klimarisikoen og behov for klimatilpassning. For det å bygge et veldig energieffektivt plusshus i en flomsone, det er fortsatt dårlig risikohåndtering. Så det var det, Anne, som jeg hadde tenkt å si. Ja, tusen hjertelig takk skal du ha, Torunn. Anbefaler, som nevnt før, de sidene til Kommunalbanken.